I dag så glasnekkeren I Sogndal, vakre Sogndal, saftbygda Sogndal. Og I dag skal jeg hilse på Anita, som bor I dette huset her. Se her, ja. Anita og hennes mann bor I sentrum av Sogndal. Dette sprekeparet har flott utsikt over hjembanen til Sogndal, Fosshaugane Campus, de store vakre fjellene og hele Sogndal by. Og så klart har de en diger eplehage rett utenfor huset sitt. Saftbygda leverer. Paret bor I denne charmerende utgaven av Duett, som en tobannsbolig for skrå tomt. Boligen har stort bad, to soverom og god bodplass I underetasjen, og I første etasje det kjøkken, soverom og bad og en flott stue med store vinduer, som har utgang til en solrik terrasse med mer enn god nok plass. God dag! God dag! Får vi lov å komme inn og titte? Ja. Tusen takk! Så fint det var det her! Ja, helt vanlig. Vi fornøyd. Det veldig gøy. Hvem som bor her? Det meg og mannen min. Og så det ungdommene våre av og til. Av og til bare? Ja, for de jo blitt så store at de har flyttet ut. Kan ikke vi begynne her første rommet med en gang? Badet. Her! Her. Stort og flott bad. Dette badet som meg og mannen min bruker. For ja. Ungdommene holder til nede. Og det egentlig akkurat passer stort. Dette her altså et veldig praktisk rom. For her har vi da altså en slags garderobe. Det hattesamlingen din? Nei, ja, det ikke akkurat hatter, men kanskje sjal. Sjal og sånne ting oppi. Har du sjalsamling? ja, sjal og sko og jakka liksom. For å litt vekk I, så kan jeg... Dette dame... Ja, dette mest mitt. Ja. Oi, veldig høyt under taket. Ja. Hva som sjefen på kjøkkenet? Da må være meg. Ja. Ja, da må være meg. Hva favorittretten? Det vel kanskje... Ja, heimelaget lasagne eller, ja, eller svinindrefilet på rotgrønnsaker, for eksempel. Ja. Så når du bare snekker, da du glad I mat. Ja. Det ligger litt I kortet. Ja. Også veldig fint og åpent, da. Ja. Lett å være I dette rommet, synes jeg. Ja. Høyt opp under taket. Da vi godt fornøyd med. Så bra. Jeg synes vi må gå ut også. Ja, se her! Ja, sol fra I vakna om morgenen. Det fantastisk. Hvis ikke jeg på kamp, så hører jeg godt når det blir mål I alle fall. Huset ligger jo fryktelig bratt på en fryktelig bratt tomt, egentlig. Ja. Legger du merke til det? Nei, jeg har ikke tenkt på at det noe problem I. Skal vi heie på Sogndal? Ja, vi må heie på Sogndal! Heia Sogndal! Stone og på! Stone og på! Stone og på! Hva det som inn her? Det jo soverommet til meg og mannen min. Mm. Lyst og fint? Ja. Nå vi på en måte nede I ungdomsavdelingen. Ja, dette badet enormt stort. Veldig godt potensiale. Jeg vet ikke helt om jeg har nyttet det helt ut, men jeg synes det greit at det sånn, egentlig. Ja, og med tilhørende vaskerom. Tilhørende vaskerom. Dette favorittrommet? Du sånn vaskedame? Faktisk. Jeg liker godt å jobbe med klær. Stryker klær, vasker klær og holder orden I klær. Så da jeg opptatt av at det skal være enkelt å vaske klær og enkelt å tørke og legge sammen. Så du har ikke rulle? Nei. Nei, det liksom... Det tar for mye plass. Ja. Dette på en måte tillaget som en hybel. Oh, ja. Så man kan egentlig leie ut I dette huset her, egen inngang. Når Vegard kommer, så får... Og leilighet og greier. Ja, eller en liten hybel, kanskje. Ja. Med et lite tekjøkken, da. Og sofa, og så et eget lite bad. Det ikke stort, men du får til å dusje, og du kan pose tenne, og du kan gå på toalettet her. Så det stort akkurat nok rom. Akkurat de nødvendigste tingene man ja, gjør på det. Ja, akkurat da. Ja. Så her kan da altså skitne joggesko og sykkelsko kan turke her og sekker og alt. Så dette liksom sånn friluftsrommet. Ja, utstyrsrommet. Det fint at ungdommen har god plass når de skal ha besøk av venner. Og... Når slutter det å være ungdom? Nei, ungdom man ganske lenge, tror jeg. Ja. Ja. Men kanskje 20. Da begynner man å bli litt mer voksen. ja. Se her, ja! Her det alltid fin sol når vi skal ta middag, så det veldig godt å kort vei ut fra kjøkkenet, ut her og sette seg ned, og så har vi det hett og godt her. Her I Sogndal det helt fantastisk. Anita sitt flotte hjem selvfølgelig godkjent av glasnekkeren. Stone og Pow!